To. To. Familie. Familie. Bestefaren. Bestefaren. Bestemoren. Bestemoren. Han og hun. Han og hun. Faren. Faren. Moren. Moren. Han og hun. Han og hun. Sønnen. Sønnen. Datteren. Datteren. Han og hun. Han og hun. Broren. Broren. Søsteren. Søsteren. Han og hun. Han og hun. Onkelen. Onkelen. Tanten. Tanten. Han og hun. Han og hun. Vi er en familie. Vi er en familie. Familien er ikke liten. Familien er ikke liten. Familien er stor. Familien er stor.